Takk, president. Jeg registrerer at statsråden har vært på reise rundt om i Norge for å flagge pilotprosjekt for Statens hus i enkelte distriktskommuner. FRP har mottatt henvendelser fra bekymret lokalpolitikere som Unni Nilsen Husøy i Lyngdal FRP om at det vil være kommunene som til slutt sitter igjen med regningen for prosjektet. Kan statsråden nå garantere at prosjektet Statens hus blir fullfinansiert av staten og ikke blir et utlegg for de deltakende kommunene? Statsråd Hofstad Helleland. Ja, president, det var jo daværende kommunalminister Monica Mæland som presenterte distriktsmeldingen, og da FRP satt i regjering, og man pekte på at Statens hus kunne være et godt prosjekt for i større grad å se på hvordan statlige etater lokalt kan samarbeide bedre sammen, og hvordan man kan hente synergier ved bedre samhandling lokalt mellom statsetater. Så regjeringen har nå gått i gang med å prøve ut disse pilotene for Statens hus, der små og mellomstore avdelinger av statlige etater samarbeider tett med hverandre og skaper et større, bedre fagmiljø på mindre steder. Vi ønsker, president, å se om dette kan gjøre det lettere å beholde og rekruttere nødvendig kompetanse i distriktene. Det vil gi oss også ny kunnskap om hva som er viktigere faktorer for å lykkes med å lokalisere statlige virksomheter på mindre steder, og derfor har også regjeringen vært opptatt av at disse fire pilotene skal organiseres på ulike måter, også fordi at vi vil evaluere og ha følgeforskning underveis som kan gi oss nyttig innsikt i hvordan vi kan hente ut mer av de statlige etatene som samarbeider da mye tettere lokalt. Vi har jo startet fire piloter i Lyngdal, i Stad, i Orkland og i Narvik. Noen av de pilotene kan ha som mål å oppnå bedre resultat innenfor for eksempel rekruttering, IKT og kompetanseutvikling. Andre kan få på plass felles samhandling mellom kommuner og fylkeskommuner. Og pilotene kan samarbeide i de lokalene de har i dag. De kan samarbeide digitalt. De kan også fysisk samlokalisere seg hvis de ønsker det, innenfor de økonomiske rammene de har i dag. Men det her skal ikke medføre noen ekstra kostnader for kommunene. Og det er nettopp derfor også de statlige etatene nå sitter og ser hvordan de kan organisere seg på best mulig måte med en god dialog ut mot pilotkommunene, sånn at dette skal gjøres innenfor de kostnadsrammene som ligger til grunn. I statsbudsjettet i år, for 2021, så foreslo regjeringen 6 millioner til de fire pilotene. Først og fremst for at det skal være prosjektmidler tilgjengelig for å sørge for at det er god samhandling mellom staten og kommunen, og at vi dekker eventuelle kostnader i forbindelse med samlokaliseringen. Så dette er først og fremst et samarbeid mellom statlige etater, og det er ingen forutsetning at kommunene skal bidra med økonomiske midler, hverken i prosjektet eller når prosjektet er avsluttet. Njåstad. Takk, president. Jeg må først takke for svaret, og så er det ikke sånn at selv om man viser til at initiativ ble tatt når FRP satt i regjering, at vi synes det er en god idé når vi nå er ute av regjering. Men jeg takker for at man slår fast tydelig her at kommunene ikke skal løper noe risiko økonomisk for staten sitt prosjekt. Grunnen til at vi er bekymret er jo da vi kan lese i lokalavis og Lyngdalsavis, der det står at det er lite konkret om innholdet når ministeren var og presenterte dette her. Og så en sitat fra ministeren om at man spiller ball tilbake til pilotkommunene for å fylle hva Statens hus konkret skal inneholde. Jeg oppfatter vel da at det ikke er kommunene man spiller ball tilbake til, men staten selv på de bestemte plassene, så det vil være veldig bra hvis man rydder i begrepsbruken her, at ikke det er pilotkommunene som får et ansvar for et prosjekt som framstår som lite konkret når det ble presentert til kommunene. Statsråd Hofstad Helleland. Ja, president, jeg er veldig glad for at representanten Njåstad stiller det spørsmålet, og for å oppklare det, så har det jo vært veldig viktig for regjeringen at det skulle vært en lokalt interesse og ønske om å få på plass en sånn pilot. Og derfor så er jo kommunene valgt ut. For det første så er det jo bare sammenslåtte kommuner som er valgt ut. For det andre så har vi vært opptatt av at kommuner som har flere statlige etater plassert, men hvor de sitter på hver sin tue, det er at
fagmiljø kan sitte sammen og hente ut synergier, jobbe på tvers på en helt annen måte, gjør at det også kan være mer attraktivt å lokalisere arbeidsplasser utenfor de større byene, for det er jo det vi ser i dag, der mindre steder ikke har de samme mulighetene til å få etablert statlige arbeidsplasser, fordi det rett og slett er for svake fagmiljø. Men gjennom å bygge opp da mer større klynger av statlige kompetansearbeidsplasser, så ønsker vi å gjøre distriktene mer slagkraftige på denne måten, men det er å understreke igjen, det er staten som skal koste dette, ikke kommunene. Njåstad. Takk, president. Det er bra med alt som er tydelig her, at kommunene ikke påtar seg et ekstra ansvar. Men jeg blir jo ikke beroliget og har jo ikke noe mer tro på at bare at man setter flere statlige byråkrater samlokalisert, eller at de har felles møte på sosiale møteplasser elektronisk, vil gjøre dette bedre. Det jeg tror distriktene trenger er jo at statlige byråkrater oppfører seg mer som privat næringsliv. Det ville vært mye bedre om statlige etater var ute og traff næringslivet i der de er, og lytter til hva behov næringslivet har, hva behov kommunene har i forhold til plan- og bygningslov, og hva behov næringslivet har i forhold til reguleringer. Jeg har ingen tro på at det er en lur modell at statlige byråkrater skal lære av hverandre hvordan de skal stikke kjepp i hjulene. Det hadde vært mye bedre hvis de hadde lært av næringslivet hvordan man faktisk legger forholdene til rette for vekst. Så jeg hadde sett mye mer pris på at dette initiativet handler om hvordan man skulle være en tilrettelegger for næringsliv og folk i distriktet, mer enn at man skal samle statlige etater og bli enige om hvordan man skal plage distriktet som fylkesmannen er den beste eksponenten for. Statsråd Hofstad Helleland. Ja, president, jeg tror vi skal være litt tydelige på hvilke statlige arbeidsplasser vi snakker om. Vi snakker om statlige arbeidsplasser innenfor NAV. Vi snakker om statlige arbeidsplasser innenfor barnevernet, innenfor politiet, innenfor skatteetaten. Men jeg er enig med representanten Njåstad i at staten kan gjøre mye mer for å legge til rette og gjøre det enklere og være en bidragsyter for at private arbeidsplasser blir etablert i større grad i, rundt omkring i Distrikts-Norge, og der er det store muligheter med de naturressursene som er rundt omkring i kysten og opp i fjell og dalene. Så med digitalisering og bruk av teknologi så er det veldig mye å hente med å skape nye arbeidsplasser, og der bør staten absolutt være en pådriver, men da tror jeg vi skal bruke andre verktøy enn Statens hus. Statens hus er en pilotprosjekt som skal nå gå over tre år i fire kommuner, og som da skal da samle de statlige arbeidsplassene som allerede er ut til stede. Om de kan jobbe mer effektivt, så tror jeg alle har noe å hente på det.